Petter, kom inn da. Hæ? Kom. Hvor? Inn i lobbyen. Er det inventert det? Ja, men så er han B og... Den skal ut mot helvet. Ja, bare skjøyt lala. Underground. Nei, clear. Bro, det... Clear. Kom B, boys. Clear. Det er en kar. Ja, yeah, I'm going shorty. Bank. Bench, bench, bench. Bra! Ikke. En ramp. A. En A, vet du for. Å, helvete! Det er fett mann! Det er fett mann! Kom her, kom her. Quick curve. Du er midt ute i skjøret. Du er midt i no man's land. Ja! Åh, oh, fy faen! Mats, den under underpass. Under underpass? Ikke. Hold on, fett noe fra før, Anders, ram! Men Anders, skjønner du det? Hvorfor tror du Kasper er Anders? Hva er den skyningen der, Kasper? Nei, jeg vet ikke om han. Er litt stille når pappaen skal klutsje. Hører du noe, eller Fini? Det er noen som gikk, jeg vet ikke om de gikk underpass, eller hvor de er. Nei. Det er folk her, ja. Men bomben er ikke der da, så ikke noe vits å komme hit. Har bom... Martin nedover tok bomben. Ja, men da er den siste ned på B. Jeg hørte den. Underpass, eller? Jeg hørte den. Nei, ikke god. Don't come around. Jeg tror jeg har fett mange igjen. Det, ja. Det er en pelle, så... Hun kan ikke felles. Åja! Det er så close! Vamos! Det var to midje. To midje. To rampe. Anders, bak deg. Ja. Ja! Du trenger ikke å feire opp. Åh. Ikke hør meg. Wow! Idar, har du hodeklokka? Nei. Nå kommer du rampe. Ostebrink. Ikke ostebrink. Ostebriks. Nå er jeg på banen litt i livet. Det er bakom banken nå. Faen! Takk ikke. Spring, Mats. Bare å spring. Anders, skyt. Nesten. Faen, ass! Nå kommer han, ei. Det er en igjen. Nei, bomben er da. Ja, jævlig. Kasper er faen on fire, ass. Dere er god, ass. Fuck. Faen, jeg får begynne å snu meg. Det var dumt å skifte åpen der, Anders. Hey, kom hit, hey, kom hit. Faen, nå skal jeg stå i connector der. Faen meg, hele tiden. Kjem folk igjen. Der, ja. Hvor død du, Riseth? Du er helt stil. Nei, jeg død under Palace. Av hvem? Hvor? Av det motsatte laget. Men... Gjennom smoken. Bare en kult der. Da står den der også, rett til høyre, Kasper. Nei! Nei! Ja. Jopp. Hører da. Det gjelder, boys. Petter, hva faen er det som foregår? Hva er det du spiller med her? De kommer, Kasper. Fuck. Rampy. Gjør dem. Eller så er underpass. Sikkert bare en kuk da. Pally. Det kommer... Det kommer... Faen! Står den på Palace helt åpent! Hvor var det? Hvor tror jeg kommer fra Palace? Fy faen, jeg så det! Du har gjort skutt tilbake, da! Hula på liksom inn ene veien, og så sa at det sprut av et andre, og så kom den i bakken. Skjer for meg at Anders sitter her og... Hå? B, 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 B! Det er mobbing, da. Anders, Anders er imponert. Du har fire kills, det er faktisk jævlig bra. Det er den samme ny rekord, det. Nei, det er det ikke, men det... Åh...
Nå ble jeg stabbing her. Nå ble jeg faen av stabbing. Ja. Bare rushe, bare rushe. Jævlig. Jeg er på kitchen. Bark. Han er så low. Precision. Nobody got to know. Ah, vinduet! Apps! Ta den, Mats. Jeg trodde den død da når du sa hehe. La oss pike samtidig, da, Biddy. Men i helvete! Ok, da med to i hvert fall. Hvor er dere der? Det er fett mye led. Altså, det var vi drept tre stykker på her, da. Nei! Røsje til faen meg. Ok, nå skjører jeg, Mats. Jeg tror vi har verdensrekord på å ha oss ut på site. Anders! Var han ikke AFK? Jo, han står der. Nei! Nei! Bak dere, Anders. Bro. Ja, ok. Skal Røyken her forsvinne, kanskje? Hvor faen er det her? Nei. Hæ? Dead already? Hold kjæft. Men hva i helvete, da? Dere må pushe ut det, Anders og Mats. Nei, jo. Alle sammen. Nei, rett av den der, Anders. Oh. Faen. Jeg skulle være fette syk til det her, da. Skriv til meg. Kjøl sånn gaming. Nei! Mats, kom da ut. Anders, pushe. Jage, Anders, jage. Åh, deilig bra, boys. Plant inn bomben, Anders. Ja, vent på det. Ja, vent på det. Faen, boys. Yes, I'm fine. Fy faen, deilig gutt, da.